Hallo alle sammen, Beak of Fire her, og velkommen til første episode av kampen til Divisjon 1. Jeg håper dere liker dette. Først og fremst så må jeg velge ut Kit. Jeg valgte å bruke PSG sitt bortedrakt som hjemmekittet mitt, og jeg skal da finne et annet. Og her ser du også litt sånn forskjellige kits jeg har og sånn. Kom gjerne med kommentarer, hva drakt er det dere vil jeg skal bruke i løpet av denne serien? I hvert fall de to første sesongene som bruker er PSG-kittet, altså PSG-kittet sin bortedrakt og West Ham's hjemmedrakt. Den er opp man bruker. Men kom gjerne med kommentarer, hva drakt det vil dere se meg bruke. Så det hadde jo vært ganske gøy. Kampen til divisjon 1. Det er 10 divisjoner jeg må spille opp. Det er online. Og det er en god del kamper. Og vi skal straks hoppe inn i det. Jeg vil også bare huske å si. Jeg håper også dere da liker måten jeg gjør det på. Altså hvis dere synes måten er randomiser lag og sånt. Kom gjerne med andre ideer til å gjøre det til. Jeg har også lagt til 2 nye lag i Number Generatoren min, for jeg skal vise dere nå hele 10. divisjon faktisk. Jeg velger å starte opp med en stor begynnelse, og det er rett og slett å kjøre hele divisjon 10. Og det er like greit med tanke på hvordan ting ble jo sånn på grunn av jeg kunne ikke la det ende opp med det som skjedde. Skal vi se, nå kommer jeg straks til å velge West Ham-drakta. Ta bare et par sekunder, og voilà! Da skal vi sette i gang. Først så går jeg innom katalogen for å kjøpe en leiespiller. Hvis dere går på katalogen Ultimate Team, så er det en god del sanne ting man kan låse opp i forhold til hva level du er på FIFA. Her kan man åpne opp Coinboost, altså her nå, og signere lånespillere. Man kan også få en lånespiller i selve Ultimate Team, det har man alltid. Med en gang du kommer inn, så får du lånt deg en spiller, så får du ha den i så mange kamper. Med en gang du har brukt lånespilleren opp i Ultimate Team, så får du en ny en, men du kan bare en på en gang. Her ser dere også måten jeg randomiser på. Jeg lander på Serie A på min første kamp. Jeg bare drar opp eller ned spaken når jeg ikke ser på skjermen, og det endte opp med Serie A. Og dette laget vi kommer opp mot i den første kampen. Lacazette, Cavani, et meget vanskelig lag. Her kommer Cuadrado inn, kommer med en sjanse, og så treffer han. Det var en god mulighet for meg, og så får vi en Vidal også, men han skyter utenfor. Jeg spiller med Higuain og Gomez på topp i denne kampen, og her får han en fin gjennombruddspasning til han Lacazette, som skyter da forbi en De Sanctis, som faktisk får selvmål der nå. Og dette der nå skal egentlig ikke være et selvmål. Hadde dette skjedd på ekte fotball, så hadde det tels Lacazette sitt mål. Igjen så er han farlig frem på. Ikke en dårlig spiller. Her ser dere han kommer seg fort rundt med en Hulk, men jeg greier å komme og kutte opp. Jeg sliter litt med forsvaringen på dette spillet. Og da kommer jeg med Gomez. Higuain gir tilbake til han Gomez. Gomez får ballen. Prøver å lobbe, men han redder. Og det er første omgang. Ikke den beste omgangen, men jeg skal så klart ha meg tilbake. Jeg skal jo opp og sjekke denne passningen her til Mr. Gomez. Skyter han i nettet. Det er 1-1. For en gjennombruddspassning og for et spill. Dere kommer til å få se en god del flere mål fra min side. Igjen, Vidal. Perfekt ball der nå. Fin ball. Og så gir videre Gomez. Er heldig å vinne ballen der. Skyter. 2-1. Og det blir for så vidt også stillinga i denne kampen. Noe som er ganske greit. Vi får et par sjanser på slutten. Til og med et straffespark. Så klart, nå sa jeg det blir 2-1. Men det er på grunn av dette her nå er veldig rart. Og
dette vil dere se neste gang. Her bytter jeg spiller til han Higuain, skal ta straffesparket. Senter inn til venstre. Ser du, rett etter han begynner å løpe, så begynner han å bevege seg til høyre siden for å så redde perfekt. Og det kommer dere til å få se igjen. Her kommer siste utspill fra han Hart. Og der blåser dommeren av kampen. Og vi har vunnet 2-1 den første kampen vår. Så deilig. Og da så klart vil... wait, what? Okay. Sure. Hva dette der nå var? Okay, vi får gå inn igjen i Ultimate Team da, og så se hva det var som skjedde. Og... Skal vi se... Yep, disconnected DNF. Jeg vant kampen, og så disconnected EA med. Yay! Så får jeg Sverige-laget på andre. Som regel, godt svensk lag, bortsett fra midtstopperne var jeg ikke så veldig fornøyd med. For midtstopperne sleit en god del med, spesielt mot... Vel, når jeg kom opp mot et sånt lag, Long og Welbeck er veldig raske spillere, og mine centerbacker sliter med det. Der forstår jeg ikke det. Jeg hoppet opp og greier ikke å vinne den ballen som egentlig burde gått på hodene der. Og han Long får ballen og satt inn 1-0 til han. Vel. Jeg var også på dette litt sånn sur for å ikke få seieren min som egentlig fortjente ettersom jeg vant kampen. Men. Dette der nå var et problem denne dagen jeg spilte. Han får enda et mål. Welbeck, han hadde et veldig fint spill der nå. Får han til han Welbeck 2-0 til han. Men igjen en person som ikke gir opp. Og jeg får ballen til han Elm som hadde en. Elm, kom inn og skare. Yes da. Setter han i nettet. Og vi er nesten like langt. Så får jeg ballen videre, kommer inn skyte, og vi får et straffespark i det han skjøter nå. Og nå, husker dere det jeg sa på forrige straffe? Følg med igjen. Jeg skyter, og så beveger seg, og så redder perfekt. To ganger på rad skjedde dette der nå. Meget merkelig, men uansett, Amberg hadde ikke lyst til å tape, og sjekk dette her nå, lure vekk. Forsvarsspilleren, og sette han inn i nettet. 2-2. Og vi hadde også et straffespark, så ikke gikk der nå, så vi burde kanskje ha hatt tre mål nå. Og her kommer han se forbi, prøve seg å ta en... Dette er noe i det de kaller den nye type kickoff-glitchen. Dette er noe veldig lett å gjøre. Jeg gjør det ikke selv, men se her. Amberg får ballen, og skal sette den. Og der blir det... Ja, det endte 2-2. Uheldig at jeg ikke greide å ta seieren med disse to gigantsjansene. I neste kamp, igjen er det Serie A, og vi møter dette laget. Cristiano Ronaldo, Bale, Rodriguez, Rakitic, som jeg har som iPhone. Bakka, så klart Ronaldo og Bale er jo så klart det verste her. Den kampen var det noe gale med denne med Ronaldo og dem, var det? Det var kampen vil ikke bli satt. Jeg vant den kampen 3-2. Her så dere at jeg fikk 1-0 med David Luiz. Ari kom inn. Brasilianeren satte inn 2-0. Ari blir veldig glad i. Oi, der var det igjen noe som skjedde. Skal vi se. Ari kom inn igjen. 3-0. Ari sitt andre. Og Ari blir du glad i. Og så får han et frispark her nå. Jeg vet ikke hva det som skjer. Men sånn WWE skal presse på. Og så stopper bare WWE opp. Og da får han løpt frem og skårt. Igjen, sorry for dette der nå med Cristiano Ronaldo og den kampen, at den ikke blir. Jeg skal prøve å få den til senere, da, sånn så dere får se hvordan det gikk. Jeg vant i hvert fall 3-2 i denne kampen og fikk poenger.
Her kommer Hulk forbi rett etter at de slipper inn målet, og Esa går opp til 4-1 etter. Og rett etter er slapp inn et mål, så får vi igjen flott spill, gir ballen til Hulk, Hulk skyter 5-1, og Hulk skårer sitt andre mål like mange som han har i, og de er ledet med 4 mål. Og så gjør han denne her tingen, den gikk i conclusion. Da vil, altså, det er lett å komme seg forbi midtbanen med den tingen, og så greide han å komme seg forbi en David Luiz litt heldig der. Så får han en heldig retur der, og det er 5-3. Dere kommer ikke til å få se meg gjøre den der tingen uansett. Hulk kommer seg på hodet, skårer sin hat-trick, 6-3, og the Hulk is real. Og så Ari blir man glad i. Han er super god som en spiss. Jep, han skårer en hat-trick av Ari også, som jeg trodde kanskje kunne bli et av de weak spotter på laget ettersom han var ganske lavt rated i forhold til resten av laget. Men igjen, EA servers are unavailable, og jeg får en DNF etter kampen, noe som er ganske så irriterende. Her får vi create a new squad, det vil da si vi får velge, og da velger jeg goal rare, og da får jeg brukt blant annet min låne Bale og et Liga BBVA-lag, så kommer jeg opp mot dette. Et megatansk lag kommer opp mot, spesielt at han har han i Barbo, så er den mest OP-spilleren på spillet, kanskje. Vi starter i hvert fall opp med et mål fra Benzema. Og nå har vi, også husk, vi har blitt vunnet 2 kamper som vi har fått DNF, så det telles ikke, jeg teller ikke det som tap, men jeg får så klart det som tap på rekorden min. Og så skårer han med en av Vetsi. Ingen forsvarer mine greide å stoppe han der. Igjen, jeg sliter ganske mye med forsvar nå i begynnelsen. Og så klart i Barbo. Og han pådrar med for så vidt det første tapet på FIFA. Så, jep. Og da får jeg vel fortsatt coins i sand for kampen. Nei! Jeg vinner 2 kamper, og så til og med når jeg taper, så disconnecter jeg meg. I neste kamp får jeg Danmark, det danske laget, Bentner og en annen en på topp. Yes, dette her nå kan vel gå litt bedre. Nei. Vi møter en FIFA-tulling her nå. Et lite problem der, vet jeg, det skjedde med bildet. Igjen, det var noe som skjedde. Dette her nå er det jeg kaller en FIFA-tulling. Han bruker det som er kalt The Kickoff Glitch, og så driver han og løper og hysjer. Grunnen til at jeg kaller det FIFA-tulling er på grunn av, sorry, han, det er bare tullet det han holder på med, og der er han veldig heldig, for et veldig heldig treff, dessverre. Og går opp i en 2-0-ledelse. Han burde egentlig bare lede 1-0. Her får vi et straffespark i hvert fall i det 85. minutt. Og igjen skjer det dessverre et lite problem med bildet. Det skal jeg få ordnet opp i etter hvert. Jeg vet ikke hva disse problemene er. Her får jeg i hvert fall en scoring. Han går rett vei, men han rekker ikke ballen. Uansett, jeg taper 2-1 mot FIFA-tullingen, som så klart ikke fortjener å vinne, for folk skal bruke kickoff-leksjonen. Hvis dere bruker den, så har jeg måttet si det. Jeg synes ikke dere fortjener å vinne hvis dere bruker kickoff-leksjonen. Så nå valgte jeg å ta noen dager pause. Dette her nå er etter å vente noen dager. Og se forskjellen på hvordan jeg spiller nå. Kvist for ballen, skytte inn, 1-0. Jeg skal opp i neste divisjon. Jeg har fått 2 tap som jeg ble disconnectet etter jeg hadde spilt hele kampen. Og så fikk jeg et uheldig tap mot en FIFA-tulling, og egentlig et fortjent tap mot en person som var bedre enn meg. Men uansett, så skårte han igjen med en Young. 1-1. Jeg har fortsatt bare 4 poeng, eller jo, 4 poeng er det jeg har før denne kampen. Slepp denne passningen der til den. Right Weight kommer seg ned på der nå, legger opp Cornelius på headinga. Jeg har også tatt ut han Bentner på det danske laget på grunn av jeg likte ikke han Bentner. Og det så ut til å gjøre bedre ting. Her får han Right Weight,
godt skudd, nesten så går den inn, treffer keeperen, redder han i stangen, men her kommer han Krundeli og trinn til laget mitt. Yes, danskene. Og så fikk jeg også en Agger inn da, som var veldig bra. Her får jeg også et frispark. Tror du han skulle gi et kort her? Det ble det ikke noe av, men sjekk litt frisparket. Fantastisk frispark. Sentret til han Dumik, kjente videre, Krundeli, boom! 4-1 til meg. Jeg skal opp fra 10. divisjon denne gangen. Her ser vi han Cornelius, Andreasen og 5-1. Fantastisk spill igjen. Passningsspillet fungerte mye bedre for meg nå, og vi går opp i en 5-1-ledelse. Her ser vi han Brightface. Gir han til han Cornelius, og hvem andre enn Kron Dali, ditt der noen bak har sett litt sånn Trump-mål. Dessverre, ikke akkurat de flotteste målene, men han Kron Dali får i hvert fall en hat-trick. Og her får han ballen og prøver å klarere, og han greier å klarere sitt eget nett. Litt uheldig for han, dessverre. Og etter han gjorde dette her nå, så la han fra seg kontrollen og ikke ville spille mer. Så jeg bare sto og trikset deg resten av tiden i 20 FIFA minutter. Dette her nå må EA ta og fjerne. Hvis man er AFK i mer enn for eksempel 5 FIFA minutter, så blir man disconnectet fra kampen. Og uansett hva stillingen er, så vinner motstanderen. På grunn av dette her nå er bare tullet. Skal man først spille FIFA, så spille hele kampen i stedet for å la folk vente. Hvis du da ikke har lyst til å spille mer, så legg fra deg kontrollen, men her får vi se A-laget, og Vidal, rett i krise! 1-0, og det er bare spilt i 7 minutter. Fantastisk spill, og så går det nesten helt til 81 minutter. Tevas får ballen, så prøver han å klarere, det får han helt til, og han Higuain får ballen og sender inn 2, setter inn 2-0, og nå er det Higuain spesial, folkens, for Higuain er ikke ferdig enda. Tevas, som husker at dette er etter noen dager, så jeg pikket han Tevas i en pakke i løpet av den tiden. Og Higuain sette inn 3-0. Og det blir også sluttresultatet i denne kampen etter en for så vidt. Jeg skal så klart ta mer av kampene etter hvert, bare denne første divisjon. Vi får igjen Serie A. Hvis de vinner denne kampen, så rykker jeg også opp. Og yes. Og en Higuain, dette er laget jeg kom opp mot, et meget, meget bra Liga BBVA-lag. Men en Higuain er i stor form, får ballen fra Tevas, 4-løs, 1-0. Og dette er det tredje målet på rad en Higuain skårer for laget mitt, uten at noen andre skårer. Igjen, Tevas har ballen, kommer seg inn, kutter seg inn, gir ballen til en Higuain, 2-0. Og det fjerde målet på rad til en Higuain. Og ja, dere kjenner han Higuain, gir aldri opp, men dessverre så skal... Åh, nei, hør, hva er det som skjer her? Jo, her går ballen litt sammen frem og tilbake, og så får han Vidalan, Pjanic, og Higuain! Boom! Hat-trick til han Higuain i denne kampen, og 5 mål på rad, uten at de har sluppet inn eller skårt noen andre mål med han Higuain. Higuain er i stor form, men så skal han så klart ta denne her nå og komme seg fort forbi forsvaret og score et mål med en Neymar. Vel, jeg håper han var fornøyd med det trøstemålet sitt. Annihilation time is on. Tevas til en Higuain, gir han ut til en Cuadrado. Cuadrado tar en touch og rett i hjørnet. Boom! Så tar han litt dancing, det fortjener han, vet du. 4-1 til meg, Tevas får ballen, gir han til han Vidal, Vidal skal score, yes, i krysset, i andre målet på rad, andre kampen på rad, skyter han Vidal rett i krysset, og det er 2-0. Så la han fra seg kontrollen, tror jeg, og du ser han kommer ikke på eller noe sånt, han begynner ikke å gå på, så jeg tror bare, vel, så er han også en sånn der nå. Neida, bare vent og se. Nå kommer jeg litt nærmere, og der begynner han å rykke ut med keeperen. Jeg prøvde der å bare begynne å trikse litt og sånt med ballen. Men jeg vinner ballen igjen, jeg skyter, og boom, jeg skjøter over.
Vel, ettersom han her nå mer eller mindre har gitt opp, så har han heller tenkt å bruke tid på å vise at han er god i FIFA. Se her. Oh yeah, I'm so good. I'm so good. No, you're not. Han greier å skyte ballen i eget nett med han Casillas. Og det er sant, kampen ender. Og da rykker vi så klart opp til neste divisjon. Og hvordan det blir da, det får dere da vente og se. Men jeg klarte i hvert fall å rykke opp på første forsøk. Og det likte jeg, selv om jeg da ble fratatt en god del muligheter. Jeg vet, nå forsvant nettopp bildene litt, men jeg har lagt på litt sånn ekstra her på slutten, sånn så dere slipper å se det. Men ja, jeg håper dere likte det. Jeg kommer oppover i hvert fall nå til 9. divisjon. Så skal jeg vise mer av hver kamp. Nå vil jeg bare ha hele 10. divisjon først, på grunn av at jeg ble disconnectet og sånt. Så jeg vil bare sånn... Jeg vil ikke bare altså, ha kamper der jeg ble disconnectet, for det var 3 kamper jeg ble disconnectet. En av dem tappte, ja, men 2 av de andre vant det, så jeg fikk alt i alt 4 seierer, 1 uavgjort og 4 tap stod det da på lista, men egentlig så hadde jeg 6 seierer, 1 uavgjort og 2 tap. Så ikke la den lure deg. Pluss at jeg har egentlig 6 seierer, 2 uavgjort og 1 tap på grunn av når det kommer til FIFA-tullinger som prøver seg på kickoff glitch. Jeg, personlig, jeg synes bare altså, det er en glitch som er urettferdig i spillet, men han blir utnyttet hvert byr i år. EA fikser han aldri, men jeg mener det at han er urealistisk, og... eller egentlig, han er ikke direkte urealistisk, altså det kunne vært mulig på ekte, men ingen som gjør det, for så vidt, i ekte toppfotball. Det er en ting, man kan bli god i kickoff glitchen. Jeg kommer aldri til å bruke den, og jeg oppfordrer dere aldri til å bruke den, rett og slett bare på grunn av det. Det er bare tullet å gjøre det, altså, FIFA handler egentlig bare om å ha det gøy. Jeg hadde det gøy med å spille og sånt, og det er hva jeg liker å spille FIFA. Jeg synes det er gøy, og jeg hadde en god del gode kamper. Og sånne FIFA-tullinger, altså, de spiller bare for å vinne, altså, og ikke bare det, de gjør det liksom på den mest teiteste måten, og det er å bli god i spillet med å ikke være god i spillet, altså, fordi mange av disse FIFA-tullingene er ikke gode i spillet, de er bare gode til å trykke på 3 forskjellige knapper i begynnelsen av et avspark, og så av til som skårer deg mål. Han var heldig og fikk et mål der nå. Ettersom han greide å akkurat bumpe inn i spilleren min på en merkelig måte, sånn som han fikk ballen. Så det var egentlig på shortfinalen som fikk ballen. Men han sa, jeg tror ikke likte denne divisjonen, og kom så klart med tilbake med en karakterist om den. Og så håper jeg også dere vil like når jeg tar med litt mer kampene, der jeg får også en god del alle sjanser og sånt, og det inn. Men det snakkes vi til neste gang. Til da, Epic Fire, over ut. Ha det!